Cut. Cut. Nesten vi må ta vekk bråket, jeg, altså. Ja. Denne der konvertering er avansert. Jeg kom plutselig på at jeg kunne gjøre det på en forferdelig avansert måte. Det er så avansert ikke skal jeg tyde. Gitt dere, men nå skal vi lage den snille løsningen. Og hva var det vi skulle gjøre i... vi skal ha en create, vi skal ha en formdesign. Hva var det vi skulle gjøre i øvingen? Vi skulle konvertere fra miles til kilometer, sant? Ok, da trenger vi tre felt i dette skjemaet, uten å tenke oss noe særlig om. Et felt for miles, en knapp, og sett på kilometer. Og de feltene kan vi definere sånn som her. Miles. Kom på litt nærmere, kanskje. Ctrl-CV. Juks. Og så må vi ha en knapp. Cancel. Konverter. Og så skal vi ha en event på den, kanskje vi skal kalle den noe fornuftig. Event. Dobbeltklikk. Ja, og så glemte jeg en liten ting. Jeg burde kanskje gi noe her på noe fornuftig navn. Tekst. Miles. Ikke Miles Davis, men noe annet. Tekst, kilometer. Event. Så langt. Det alle. Er det 16,52 meter i en mile eller noe sånt? Og da skriver jeg bare at tekst miles er lik 1,62. Jeg har valgt å bruke decimalpunktum for å ta. Er det det? Husk hva tallet er. 1,6609. Da, så enkelt det programmet. Skal vi kjøre 1 miles. Ops! Det tror jeg lurt. Igjen ser dere, det her sånne feil jeg lager, derfor at dere skal finne de. Sånn. Det er veldig sånn pedagogisk triks. Ingen som tror på det? Det gjør sånn fornuftig ut, ja. Miles inngående, ganger med 1,609, på kilometer. 1 mile, 1,6. Ja, vi skriver kilometer der. 2 miles, 3,2. 10 miles, kjempeflott program. Dette var øvingen. Men det er i hvert fall ikke verre programmering. Men til fredag så dere kan se på flere omregninger. Og da kan vi få sett det sånn som vi gjorde her. Det er helt i orden. Men å legge inn flere sånne regnestykker her. Men det er et svakhet med det. Og det er at hvis kunden sier, du, jeg kunne tenkt meg vi fikk med feet eller inches eller et eller annet sånt, så må du si, ja, i et øyeblikk skal jeg lage en ny versjon av programmet. Det ville være greia hvis kunden selv kunne legge inn sånne konverteringer. Og det kan vi gjøre ved å legge inn konverteringene i en tabell. Altså, dette er et forslag til hva dere skal løse. Tabell som heter konsert.
Ring. Ut i den. Kon. Så har vi kondolene sitt derfra. Faktor. Og til. Her skal vi inn fra Miles. 1,602 til. Kilometer. Faktoren er 1000. Meter. Faktoren er 100. Centimeter. Og så videre. Skal se poenget. Og så kommer kluet. Vi må ha en komboboks der vi velger fra. Og så må vi ha en komboboks der vi velger til. Og så må vi ha en knapp som i stedet ser konverter. Og så må vi selvfølgelig ha en inngående og en utgående verk som vi hadde i sted. Så her må vi ha en verdi. Og her må vi ha et svar. Den komboboksen, en av de, og da bruker dere den wizarden for å sette opp en komboboks. Den komboboksen der, skal velge en av de. Greit. Så når vi har og så skal vi gjøre noe smart. Nå skal vi slå opp i arkivet vårt. Og så skal vi finne faktoren for fra til. Sant? Finn faktor. Til da. Da skal faktoren være 1000. Det er måtte gjøre det på. Det er det enkleste. Grunnen til at den andre versjonen er laget, jeg skal ikke jeg skal bare nevne muligheten. Det er klart at hvis vi sier at 1 mile er 1,602 kilometer, da har vi også sagt hva vi skal gjøre for å konvertere fra kilometer til mile, sant? Det trekker 1 og dividerer på 1,602. På denne måten her så må vi oppgi mange. Og har vi sagt at 1 mile er 1,602 kilometer, en kilometer 1000 meter og en meter 100 centimeter. Da, og det her skal dere slippe ut, så kan vi egentlig konvertere fra miles til centimeter også. Men jeg følger, ok, miles er kilometer, kilo er meter, meter er centimeter. Og så gang opp alle disse omregningsfaktorene. Sånn, i prinsippet er det mulig. Jeg var jo så dum her en kveld at jeg tenkte at jeg skulle lage det her programmet. Det gikk jo i tid til det da. Men det er i prinsippet mulig. Men dere skal slippe det. Dere tar mile kilometer meter ifra boksen til boksen kilometer centimeter. Og så får dere heller bare si det at en kilometer er en del på 1,602 miles. Så legg det inn nødvendig. Og bare regne ut det tallet. Men det er en grei måte å gjøre det på. Men i prinsippet trenger vi ikke oppgi det også. Men jeg skal vise det programmet etter dere har gjort øving 2. Det som
utvikler alle mulige kombinasjoner i alle mulige sammenhenger. Det er ikke noe stort program, men det er litt komplisert program. Flere spørsmål? Kunne jo selvfølgelig hatt... Jeg bare tenker på denne der greien, altså å oppgi den. Sånne ting liker jeg ikke helt, for det er jo litt utenvendig å snakke på flest. Vi har jo egentlig aldri sagt det der. Jeg har et forslag. Det er et tips til øving 2. Kall den første, ja vi kan kalle den fra. Combobox. Den neste kaller vi til. Combobox. Og så i stedet for én knapp har vi konverter fra til. Og så lager vi en annen knapp som sier konverter til fra. Og motsatt. Da slipper dere å legge inn begge deler av databasen. Et eksempel. I tabell 1,602 kilometer. Hvis jeg skriver miles der, da er det min fraverdi. Hvis jeg skriver til her, så er det min tilverdi. Trykker jeg på den knappen, så finner jeg 1,602 fra miles til kilometer. Trykker jeg på den knappen, så leter jeg på kilometer der. Finner den, og miles der. Og så bruker jeg faktoren 1 delt på 1,602. Så ser dere at klarer å få til det, og konverterer begge veier. Vi lager to knapper. Her velger du listen. Vi kan jo... Vi har 4 minutter. Jeg skal lage den komboboksen for dere. Vi må lage en tabell. Create. Table design. Vi skal ha... Jeg kaller det fra. Jeg kaller det faktor. Og den er double. Number. Double. Og jeg kaller det til. Og det er også en tekst. Da har vi gjort den. Yes. Yes. Og så skal vi lage en litt mer avansert versjon. Vi lager en ny form. Håper jeg ES-form 2. Og så skal vi ha en komboboks. Og det er vel der. Yes, table. Next. Vi har bare en table konverter. Hva skal vi ha skaffet fra verdi? Next. Ja da, vi kan sortere på den. Finish. Fra. Dere kan pynte på det her. Vi skal ha en komboboks til. Der kanskje. Next. Vi har bare en table. Til verdi. Next. Sorter på til. Finish. Sånn. Fra til. Og skal vi ha to knapper. Der, som det ser ut. Og så lager vi en til. Den kaller vi kom fra til. Den andre kaller vi kom til fra.
Yes. Nå har jeg lagt garnityren. Jeg skal legge det på nett. Resten kan dere gjøre. Men ideen er, her har vi nå fått miles, kilometer. Jeg tenker ofte eksemplene jeg skal programmere. Så tenk at fra er lik, miles, og til er lik kilometer. Vi kommer inn her. Hva skal vi gjøre? Jo, vi skal selekte fra den konverteringstabellen hvor fra er lik fra, og til er lik til. Og hva skal vi selekte? Faktor. Så den setningen ville vært noe sånn som select faktor from konverterer hva den heter, where fra er lik kom fra, and til er lik kom til. Flott. Da har vi fått faktoren. Og så kan vi regne om. Vi bruker jo ikke nøyaktig samme formel, så det programmet laget i sted. Men utverdien er lik faktoren ganger innverdien. Ikke sånn som jeg gjorde omvendt, men også riktig. For nå har dere faktor. Så dere sier da at utverdi, det utgående resultatskjema, er lik innverdi, sant? Eller hva det er, ganget med faktor. Og hvis det var miles og kilometer, så er den 1,602, eller hva det var. Den er grei, sant? Den der, kopierer vi den dritten her. Nøyaktig det samme skal gjøres, bortsett fra en ting. Nå skal vi søke på konverter, hvor fra er lik til, og til er lik fra, altså omvendt. Og så får vi en faktor, og den vil på kilometer og miles si 1,602. Så vet vi, det er ikke rett. Nå er vi motsatt vei. Da er faktoren 1 delt på faktoren. Så i den der rutinen så vil et eller annet stå noe sånt som at faktor er lik 1 dividert på faktor. Så hvis det var fra kilometer til mile, så deler vi på 1,602. Hvis det var fra centimeter til meter, så deler vi på 100. Og da kan dere si til brukeren, nå kan du bruke dette fantastiske programmet jeg nå har laget. Hvis du vil konvertere fra feet til inches, så må du bare vite en feet, skriver du i ene raden, inn og andre raden på til, og så må du vite faktoren, den finner du på Wikipedia. Og nå har brukeren fått et program så han kan jobbe på tidspidet og arbeide med uten at vi trenger å bli involvert. Det er litt synd, da kan ikke vi skrive timer, men vi kan tenke med at brukeren blir så fornøyd at han kommer til oss neste gang han har en jobb. For nå er det snakk om kun om å legge inn data, og det vil de fleste brukere kunne gjøre. Men jeg må jo selvfølgelig holde tunge bent i munnen, han må vite hva du regner om fra feet til inches. Så den første versjonen, ting til, så måtte vi inn i andre programmet. Her kan brukeren leve med fra nå av inn i evigheten. Han kan gjøre hva han vil med det her. Han kan konvertere fra meter til kilometer eller barrels til det måtte være. Uendelig med sånne konverteringer. Kanskje en historiker og ønsker å konvertere med sånne gamle mål. Går du på Wikipedia og søker på mål, finner du ut at de hadde ett mål for øl, og et mål for brennevin, og et annet mål for bly, og et mål for korn, og så videre. Og da kunne du som historiker legge inn alle disse målene her, så uansett hva de blir oppgitt i, så bare taster du inn, velger, og så får du konvertert til kilo, eller hva det måtte være, liter, eller. Så da har vi fått et veldig fleksibelt program. Det er jobben til neste gang. Ja. Og send meg en mail, eller lage det her, før det går i dass.